Hvorfor har de ikke fortalt oss at de har en søster? Hvor kom hun fra? Og hvorfor er hun i den greia? Ja vel, det hele begynte for 10 år siden. Jeg var midt i en bitter konkurranse mot professor Nitronium. Hun hadde nettopp fullført arbeidet med å skape den perfekte lille gutten. Han kunne fly og sånt. Så jeg bestemte meg for å skape den perfekte lille jenta som kunne fly lengre og sånt. Men ved et uhell la jeg til en ekstra ingrediens i blandingen. Kjemikalie W. Sånn ble den perfekte lille jenta til. Vent nå litt. Du sølte kjemikalie ekstra du lagde oss. Gjorde du feil 2 ganger? 22 ganger, egentlig. Jeg hadde noen problemer med kjemikalie A til V. Du burde rydde vekk det der. Ja. Men tilbake til historien. Navnet hennes var Brustina Francesca Francis Barium Elise Utonium. Men jeg kalte henne vanligvis Brus. Og hun var virkelig den perfekte lille jenta. Snill. Sterk. Og utrolig smart. Hun var favorittjenta mi. Favoritt? Er Brus favorittungen din? Jeg har da ikke favoritter, jenta mi. Uansett. Kreftene hennes begynte å utvikle seg med tiden. Og ikke alltid til det bedre. Enhver følelse, enten den er god eller dårlig. Gjorde at hun mistet kontrollen over kreftene. Hun var redd. Jeg var redd. Det gikk så langt at når som helst kunne alt gå fryktelig galt. Jeg vil ha melk. Ja vel, skatt. Ja vel. Jeg vil ha melk. Brus! Nei!